Delphi Breeze System en elektronisk hyllefokantløsning som benytter hele elektroniske display framfor tradisjonelle papiretiketter til å angi pris og produktinformasjon. Løsningen benytter hele elektroniske display, noe som betyr at all informasjon om en vare representeres elektronisk på displayet, og dermed eliminerer enhver bruk av papiretiketter og det manuelle arbeidet som dette medfører. Produktinformasjon på displayene blir oppdatert trådløst med ZBDs toveis radiosystem, og bare én enkelt radiosender ofte nok til å dekke en hel butikk. Det ofte tidkrevende arbeidet med å skifte ut papiretiketter elimineres fullstendig ved bruk av Breeze System. Med Breeze System det raskt og enkelt for butikken å endre pris og informasjon på en vare. Umiddelbart etter at varenes pris og informasjon oppdateres i kassen, vil den samme informasjonen også oppdateres på varenes display ute i butikken. Automatisk, raskt og enkelt. Breeze System forenkler de butikkansattes hverdag og sikrer til enhver tid at pris og informasjon oppdatert, og at pris i kassen og på hyllen identisk. Merking av nye og omplasserte varer gjøres raskt og enkelt ved hjelp av en håndterminal hvor man skanner strekkoden på varen og strekkoden på displayet. Når terminalen deretter dokkes, vil informasjonen på displayene umiddelbart oppdateres, helt automatisk. Coop Mega Madla hadde tidligere en hyllefokantløsning med halvelektroniske display i butikken. Forskjellen mellom halv- og helelektroniske display at de halvelektroniske krevde bruk av en papiretikett for å vise varenes produktbeskrivelse, strekkoder og lignende. De nye helelektroniske displayene krever ingen slik manuell håndtering av papiretiketter da all informasjon vises elektronisk. Geir Våge, butikksjef hos Coop Mega Madla, har installert den nye løsningen for elektroniske hyllefokanter i sin butikk. Coop Mega Madla har helelektroniske hyllefokanter i hele butikken, noe som tilsvarer ca. 8500 varer. Vi møtte Geir ute i butikken for å høre om hvordan han synes den nye løsningen fungerer. Geir forteller her at deres gamle halvelektroniske løsning krevde en god del manuelt arbeid med papiretiketter som måtte klistres på displayene for å vise produktinformasjon, strekkoder og lignende. Når vi hadde det halvelektroniske, så var det en jobb da som fikk vi skrevet ut disse overleggene, og at de måtte vi klistre på. Så det var en manuell operasjon for oss å få dette klart. Alle kobling av varer måtte skje på bakrommet. Vi kunne ikke gjøre det i butikk. Det vil si at hvis vi skulle ha en ny etikett, så måtte vi ta bare hente varen i butikken og ta med på bakrommet og lage enten ny eller oppgradere den brikken som hadde fra før. Når vi hørte om denne helkronske løsningen, så gjør at du kan nesten hvem som helst kan fikse dette direkte på plassen i butikken, så var det veldig interessant for oss. Videre forklarer Geir at med den nye helelektroniske løsningen det ikke lenger behov for dette. All kobling av vare til display kan i dag enkelt gjøres ute i butikken. Jeg ser vel det etter en rapport i helelektroniske nå, at dette går veldig mye enklere, i og med at vi kan stå og gjøre det direkte på plassen. Så det som gjerne tok 10 minutter tidligere, det gjør vi nok 2 sekunder. Vi sparer jo tid i den forstand at vi kan ta større endringer på en begrenset tidsperiode. Og det gjør det enklere for ansatte til å håndtere det. Da blir det også, det enklere, så blir det også brukt. Hvis vi står og bygger i hylla eller et tog, så kan vi bare ha med oss en håndterminal og tomme brikker, og så får vi merke det mens vi holder på å bygge toget. Geir forklarer at de ønsker å ha en butikk som lett å håndtere, og som gir 100% korrekt pris til kunden. Vi ønsker å ha en butikk som lett å håndtere, som gir 100% korrekt prisinformasjon til kunden. Det litt sånn med kunder, altså den forventer og skal forvente at den prisen som opplyser om på hullet er riktig i kassen. Dette med prisinformasjon og kommunikasjon med kundene er fantastisk viktig. Vi blir ikke tatt seriøst hvis vi ikke har priser som er stemme, da mister vi troverdighet. Derfor var vi opptatt av å finne et system som sikrer at vi 100%, ikke 95%, har dette her oppe å gå riktig til kassen. Vi har så konsekvent bruket hele elektroniske etiketter, så vi sikrer at uansett hvor varen står i butikken, så blir den oppdatert med riktige pris den hver tid. Så langt så har vi fått innfridd forventningene våre med at det er faktisk enkelt. Breeze System forenkler din hverdag og med på å sikre at din butikk har riktig pris og vareinformasjon i kassen og på butikkhyllen, samt at den forenkler arbeidet med å starte kampanjer og tilbud.
Løsningen gir også mulighet for visning av lagerbeholdning, antall I bestilling og annen driftsrelevant informasjon på displayene. Ta kontakt med Lindbach Retail Systems for å høre mer om mulighetene med Breeze System I din butikk.